Espen Bredesen har Magnus Moan som favoritt til å vinne verdenscupen sammenlagt. Men Bredesen tror Jan Christian Bjørn vil overraske Vikersund-publikummet. Jan Christian Bjørn, han må få bra på trening, han går bra på ski, så han kan bli en overraskelse. Hva kan du si om håpet ditt nå? Jeg synes det var bra, ja. Det var Erik sin tur. Omtrensen har vært det siste på treningen. Brett Kamara får 92,5 meter. Jeg er fornøyd med at jeg får ut det jeg går for. Ja, hvordan ser du på nå langrennsbiten etter de hoppene du har hatt nå? Nei, det blir spennende da. Jeg har vært sjuk her i uke, så vi får se hvordan langrennsbiten er. 89,7 poeng på Brett Kamara, og han går inn på en fordel. Tidlig storhoppet Espen Bredesen, han uttalte litt tidligere i dag at han hadde stor tro på at du kommer til å virkelig slå igjennom under siste rennet her nå. Hva er det du sier til det? Nei, det er hyggelig at det... From the Czech Republic, Alizei Dvorak. Vi får se. Jeg er veldig spent med langrennsformen, altså, så vi får bare være litt ydmyk i forhold til å åpne helt kontrollert, og så fanger litt lærere. Bredesen har fulgt kombinert og skihopperne tett denne sesongen, og har sine favoritter i hver sin gren. Ja, Jakobsen han vil nok være blant de beste norske, og så Bardal, det vil jeg nok helt sikkert tro også. Får håpe at Evensen kanskje kan komme litt overraskende tilbake igjen, eller så vil jeg se litt trening først. Fichelmeier sniker seg vel akkurat over...